Velkommen til TVH Junior. I dag skal vi snakke om lekser. Hvorfor har vi lekser? På grunn av at vi skal lære. Liker du lekser? Nei, på grunn av at jeg bruker opp tiden min på å gjøre lekser i stedet for å leke. Hvorfor har man lekser, tror du? For å lære. Er det noen lekser du ikke liker? Kanskje engelsken. Hvorfor liker du ikke engelsk, da? Det er litt vanskelig. Men er det noen lekser du liker? Mattelekser. Er du god i matte? Ja. Hvorfor har vi lekser, tenker du? For å lære. Er det noen lekser du liker bedre enn andre? Matte. Hva liker du best med matte, da? Jeg liker ganging og sånn. Hvorfor har vi lekser? Kanskje for å lære litt mer utenom skolen. Er det noen spesielle lekser du liker? Jeg liker ganske godt matten. Hvorfor det? Fordi jeg synes den er mye enklere enn de andre leksene. Er det noen fag du er glad i på skolen? Jeg er veldig glad i kunst og håndverk. Hva for noen lekser er det du ikke liker? Jeg er ikke så veldig glad i norsken, for noen ganger synes jeg det blir litt vanskelig.